Det er mange steder vi kan finne energi. Vi deler det ofte opp i to grupper, noe som vi kaller fornybare energikilder, sånn som vann, sol og vind, ting som vi kan bruke om igjen og om igjen, og noe vi kaller for ikke fornybare energikilder, sånn som olje og gass, som vi bare kan bruke én gang. Sånne ikke fornybare energikilder slipper også ofte ut giftige gasser. Men olje og gass, de får egentlig energien sin fra solen. For olje og gass er egentlig bitte små planter og dyr som levde på dinosaurenes tid. Når de levde, så fikk de faktisk energien sin fra solen. Og når de døde, så ble denne energien begravd i planten eller dyret under jorden. Så det er den energien vi henter opp i oljeplattformene våre i dag. Den energien kan vi få fram når vi enten tar det i en turbin, sånn at vi får elektrisk strøm, eller en brenselcelle, sånn at vi får varme.